Ok, her vi tilbake med Tunkable Space Invaders. Dette var det var meningen dere skulle jobbe med sist, sant? Så du finner jo koblinger til denne saken nede. Vi videre. Så lagde vi til lyder og animerte aliensene med en timer, sånn at de begynte å vinke. Og så til slutt da, så når de traff kantene, sant, så skulle de skifte retning og gå nedover. Så det er det jeg regner med at dere har gjort frem til nå. Så når du skal programmere videre da, så kan du gå til det her lysbildet og så velge den der tankebånden hvis du ikke allerede har gjort det vi har jobbet med til nå. Fordi nå kommer vi over til del 2 av jobbingen med det her programmet. Torsdag 8. februar så starter vi og begynner å lage massevis av aliens. Det første vi gjør det er å forminske aliensene sånn at de her alienforeldrene blir til 20x20, både Alien 1 og Alien og Alien 3. Og når du har gjort det, så lager vi en funksjon som heter Make More Aliens. Og den blir lagd på det her viset her. Du bruker fra Control, så tar du ut Count with I fra min, og så velger du til 11, for vi skal ha 11 av hver type. Så fra make og delete så tar du ut en create blokk og velger alien 1, 2 og 3 og så plasserer de mellom hverandre som det der. Og så lager du alien-lista på variables, initialize app, variable name og skriver navnet alien-liste. Så fra list så går du og tar empty list og putter inn i det. Så langt som man har kommet her, det er det som du finner i denne ringen her. Og så skal vi legge hver av de aliensene til en liste. Det er jo denne app-variabelen alien-list vi skal gjøre det i. Og da går du på lists. Så ruller du litt ned, og så går du på in lists. Og den vil være tom. Insert at last, altså, så står det ABC. Men du bytter til de her tingene her. Og den der app-variabel alien-liste, den vil du finne under variabler nå. Du drar ut og putter inn der. Så tar du den her komponent-greia, trykker på den, og så drar den ned dit. Du skal jo ha akkurat den samme blokka i både alien 2 og alien 3 også. Så var det der. For å sjekke at du har gjort det rett, så har du denne koblingen. Da har vi puttet alle aliensene, 33 stykker, i en liste. Og det neste da, det er å plassere aliensene riktig med en formel. Og da skal vi ta x-en og y-en på aliensene og endre den. Det er litt komplisert å forklare hvordan du lager denne formelen. Jeg har jo lagt ut YouTube-videoer som du kan følge med på i stedet for å og se på denne oppsummeringen. Det vi skal gjøre. Forthet så tar du først en gangeblokk fra math. Skriver du 22. Og så går du på 22 ganger. Så går du på variables og velger i og drar den inn der. Da vil den første stå på 22, den neste på 44 og så videre. Så. Men vi må flytte den lenger mot venstre, så vi trenger en blokk med minus i, og den plasserer du egentlig her borte. Så drar du den der inn og plasserer den først i den minusblokka. Lange greia. Og så skriver du minus 8. Og for alien 1 så er y-koordinaten 90. For alien 2 så er den 65, for den skal stå høyere opp. Og for alien 3 så er den 105. Så bare dupliserer du den blokka der og putter den inn på x-en for de andre to, for de skal jo stå under hverandre de her. Men for at du skal få vist alle aliensene som er lagd, så må du gå til den blokka, den gule blokka heter den Canvas Mode Loads. Og så må du gå på Functions i program
greia. Og velge Make More Aliens. Og dra den ut og putte den inn i denne Canvas Loads-saken. Resultatet vil da bli at de der tre aliensene vi hadde til å begynne med, de vil bevege seg, men vi får også 33 nye aliens plassert på skjermen. Så hvis du har kommet så langt, så har du gjort ganske mye i dag. Men for de som vil fortsette, så se på hvordan man beveger de aliensene. Vi hadde jo noen blokker for å bevege de tre aliensene, og de blir endret sånn at vi får det her oppsettet nå. Og det første jeg gjorde var å lage den her Move Aliens, som vi hadde fra før, sånn at vi får For Each Item Y, den finner du under kontroll der oppe på toppen av blokken. Så velger du App Variabel Alien Liste, som vi nå har lagd. Og så går du på Set Speed, som vi egentlig hadde fra før. Da må det stå Set J's X Speed 2. App-variabel alien speed. Og så ser du at det har satt alien speed ned til 15. Fordi når du får så mange aliensene, så vil 150, det vil få alle aliensene til å sprette ut av skjermen før programmet merker at de er borte i veggen. Og det går jo ikke. Og så right wall, det er det som skjer når du treffer høyre vegg. Da kan du egentlig duplisere. Du lager denne funksjonen RightWall, du kan duplisere hele den her. Og så kaller du funksjonen for RightWall ved å skrive inn der. Så beholder du den der, men den skal være minus 1 ganger App Variable Alien Speed i stedet. Og så tar du Change Jods Y med 5. Av samme grunn som vi satt ned farta, så må vi sette ned den der nedhoppingen. Og så blir det nesten likadan for left wall funksjonen. Du bare dupliserer den her, og så bytter du sånn at du bare får App Variable Alien Speed her, i stedet for minus en gang App Variable Alien Speed. Og så for at det skal skje det her, at hele gjengen beveger seg i de retningene, så må du da gå inn i det der Alien 1, Collide Speed Right Edge, 2 og 3, sant? Så går du på Functions, og så drar du de blokka der det står Right Wall inn og putten her. Og da, det betyr, ok, når du treffer høyre, så går den inn i denne funksjonen Right Wall, og så gjør den det som står der for alle aliens. Får dem til å hoppe en ned og skifte retning. Skal du da i de her alien 1, 2, 3 her nede, når den treffer Left Edge, så skal du putte inn funksjonen Left Wall, som du også spinner under Functions, når du har skrevet denne funksjonen. Og den drar du inn her, sånn at når de treffer venstre siden, så vil det som står inne her bli utført for alle aliensene. Så. Men du finner den ferdige programmeringen på den koblingen her da. Og så må vi endre det her med animation, altså animere aliensene. For når du går, hvis du åpner den koblingen i sted, så vil du se at aliensene beveger seg, men de er ikke animert. Så da må vi endre det her animation timer. Og så trenger vi den blokka for each item Y innenfor variabel alien liste. Den kan du egentlig kopiere fra de der left wall. Og så putter du inn den der next image, og så velger du for J. Og J vil du også finne under variabler. Og da vil den bli animert, og den beveger seg i aliensene da. Så når du finner koblingen til den tankable-filen her. Så skal vi begynne å skyte. Når vi skyter aliensene nå, så blir de drept, men vi får ikke poeng for det. For å lage en sånn oversikt over poeng, så bruker du en canvas label. Så du må gå tilbake til designvisning og trykke på Stage. Og når du trykker på det, så vil du se at nederst her, i det her oppsettet for når du ser de aliensene i romskipet, så finner du noe som heter Canvas Label. Og den tar du og trykker på og trekker ut i skjermen her.
så er det noen innstillinger du må endre der i den Canvas labelen sånn at den skal se ut sånn som her. Ja, det første er at du skriver poeng, eller du kan endre fargen til hvit og bakgrunnsfargen til gjennomsiktig. Det det som lengst nede til høyre i det der fargevinduet. Så skriver du inn der hvor det tekst i den der boksen. Poeng, kolon, mellomrom, null. Og når du har gjort det, sant, så kan du endre skriftstørrelsen til 25, sånn at det blir større skrift. Og da vil det se sånn her ut, men du må trekke det opp fra der det står, og så opp til toppen av skjermen. Det er jo ikke midtstilt, tekst er ikke midtstilt i Tankable, så du må bare plassere den sånn at den står i midten der oppe. Så da vil den her poenglabel komme opp. Sånn. Så her er kobling til det prosjektet. Og så hvis vi går videre. Begge de koblingene der, de er like. Altså, hvis du går til forrige lysbilde her, så ser du at det er kobling her, og den samme koblingen har du på den her. Så den koblingen er til når du er ferdig å programmere hvordan de poengene skal forandres. Det første du må gjøre, det er å lage en sånn variabel som heter poeng. Så du går på variable, så trykker du på initialize app variable poeng to zero. Den der nullen får du fra math. Så da har vi en variabel som vi kan forandre. Og det det vi gjør, sant? Så da går vi til der hvor det står when laser collides with alien 1. Og så legger vi inn de to blokkene her. Først tar du fra variables change, og så drar den ned hit, og så bytter du til app variable poeng. Og så har jeg valgt at vi skal få 100 poeng for hver alien. Og så må du trykke på canvas label, og så dra ut den her blokka set canvas one label text 2. Og den her blokka for join for teksta, den finner du under text join. Og da vil du få opp hello world, tror jeg det står. Endre den øverste tekstblokka til poeng kolon mellomrom. Og så fra variables så drar du ut den her opp variable poeng og putter den under der. Og de her to blokkene må da kopieres inn i when laser collides with alien 2 og when laser collides with alien 3 som ligger bak her. Så at de også står på toppen der. Og da vil poengene bli telt opp. Ok, det var en oversikt over hva du kan gjøre i dag. Vi går videre neste gang.